opp gjennom tida så har det dukket opp mye på jordet ved siden av Gjellhaugen. Både metallfunn, og det har vært sjakta der, og det har vært påvist en del arkeologi. Så fylkeskommunen ønsket å bruke inngrepsfrie metoder for å se om vi kunne kartlegge arkeologien uten å måtte grave. Man kunne se denne veldig tydelige skipsformen på georadarbildet, så vi var ganske sikre på at det var et skip, men helt sikre var man jo ikke, så det aller, aller første var jo å finne ut om det faktisk var et skip. Men etter hvert som vi hadde tatt og lagt all matjorden til side, så kom det 3 eller 4 skipsnagler ganske med en gang i overgangen mellom matjord og undergrunn.